Birger, Kan du flytte deg mens jeg får den? Nei, kan ta på bilen. Ja, du har sleika på noe til å si. Flink jente. Flink jente. Nei, nå sitter jeg på den der jeg holder på med nå. Ja, så dra inn nå. Å, fy faen. Så faen. Der gikk jeg. Pepsi, kutt ut. Ja, drept den, har du ikke? Ja, det er bra. Du skal ikke ta... Nei, nå holder jeg. Nei, jeg lever. Ja, jeg får slå den i her, da. Nei, men å, stakkars liv. Ja, men du må jo... Nei, Bjørn Tore. Nei, du tar vel ikke dette? Ja, nå er den der. Jøsse da. Herregud. Ja, nå er den der. Ja, da moser jeg. Så fin. Nei, da moser jeg hele. Det blir Tore, da moser jeg hele.